Cobra. Ja, velkommen tilbake, og vi analyserer nok en strongmanøvelse. I dag har vi kommet til markløft med bil, og fortsatt med oss Rikard Skog. Gradestokken har krypet ned på 16 blå, og vi er her fortsatt på Kattfoss industriområde i Eitus, foran Gym 2000 sine lokaler. Rikard, markløft med bil, trener du virkelig det? Aldri. Har ikke noen bil å trene med. Det er på gymmet. Dette handler om én ting, og det er ryggstyrke. Enkelt og greit. Men du får en litt annen bevegelse her enn du gjør i vanlig markløft. Det er helt korrekt, men det spiller ingen rolle, for det er ryggstyrke. Det ene det det går, det må du ha tonnevis med. Kan du vise oss noen repetisjoner? Klart det. Ja, det var jo noen lette repetisjoner, men markløft kan jo også være last man standing. Hvordan vekter bruker strongman i markløft? Stor variasjon. Last man standing. 20 kilo for hver løft. Alle sammen står på linje. Siste mann med mest vekt, vinneren. Eller som her, med bil, én vekt for repetisjon. Og vi husker jo også fra Storefjell i fjor, vi hadde hele tre mann over 400 kilo. Vår egen Aril Haugen gjorde 400 kilo, men vant det gjorde Kevin Nee på 410 kilo. Noe som jeg tror er verdensrekord i en høyde av 1001 meter over havet.